Det var det verste mølet vi har sett. Så vi holdt jo på å le oss ihjel. Kan ikke du snurpe igjen smellet litt, da? Du maser jo som et lokomotiv. Vi var jo ironiske generasjonen fra Bærum. Du maser som et lokomotiv. Det var ingen som prater sånn. Det var helt absurd. Magasår! Hjernekreft! Lasse og Geir er et virkelig godt eksempel på en sosialt engasjert film fra 70-tallet. Lasse og Geir er den første filmen som Mamma Venner har laget sammen. Tenk på, nå skal de inn til sure skrepper, Dagsrevyen, vassende kjøttkaker. Vi tok jo hele tiden parti for de som hadde falt på siden av samfunnet. Og i Lasse og Geir så er jo det to ungdommer som ikke har utdannelse, de har ikke jobb, og de sliter med liksom å finne seg til rette med alle de forventningene og de kravene som blir stilt til dem. Det handler jo om et opprør som er helt nesten retningsløst, nesten litt vanskelig å forstå. Men det er nettopp derfor at den kommer som en slags knyttneve, og fremdeles provoserende kanskje i dag, hvordan de gutta holder på. Det lignet veldig lite på en kul film. Det var så forskjellig fra amerikansk bra film som det kunne være. Har du blitt sprøyta, gæren? Alt er jo med store bokstaver. Så det var mye grining og roping og faen ta deg. Og det var teater da, egentlig. Så det var det vi lo av, at det var så litt subtilt, tror jeg. Det var akkurat som de ble liksom symboler på alt som var feil ved norsk film da. Vi skal ha noen flere små kulturelle drypp her nå. Replikker, dialoger i norske spillefilmer, det får man sjelden til, og dere får det nesten aldri til. Er det et slags varemerke, eller kan dere ikke bedre? Og det har jo gjort at man kanskje ikke ser hva filmene egentlig handler om. Men det er jo akkurat det du gjør nå. Jeg slakter ikke filmen. Jo, du slakter filmen, du slakter. Får man ikke dette til? At man på en måte går glipp av tematikken, fordi man er så opptatt av liksom å le av det som man synes er morsomt. En 70-tallsfilm var for meg like interessant som fjernsynsteatret. Det er sånn, det har ingen verdi, liksom. Jeg er jo også en som er oppvokst med å høre at Mamma Venner hos filmer er dårlige og morsomme først og fremst, sammen med resten av 70-tallsfilmen, egentlig. Og så begynte jeg å se dem selv, og har blitt slått av hvor fulle av liv de er. Ofte fulle av spontanitet, fulle av eksperimentlyst. Ideen om at norsk 70-tallsfilm er dårlig, det er en helt feil idé. Det krever nok at det kommer nye generasjoner som ser disse filmene på nytt, og som kan se det med et annet blikk. Og det er jo kanskje det som er det fine med at disse filmene blir mer og mer tilgjengelige nå, er jo at flere da får muligheten til å se dem og faktisk gjøre seg opp sin egen mening om hvordan disse er. Parodien av Lasse og Geir som kom på 90-tallet, de var nok morsomme da. Jeg tror jeg lo av det jeg også da, på den tiden. Jeg synes jo absolutt at filmene står seg mye bedre enn parodiene i dag.